Geografiskt fer det lengt, men mentalt fer det ikke så lengt. Og det rymmer heller ikke så langt. Ja, de som leser utenfor Norrland, de rymmer virkelig ikke langer enn hinne. Og i 2013 gjør det januarflokken av Folketinget en kanning under heiten vid flyt ikke langer enn hinne. Høves enda målet vi kanningene være finne ut av, hver immuner er mellom de og i ferdig til Danmarskar, og de som fer ut Norrland å lese. Kanningene gjør det som et utkast til et mer opplytsende tjekk. Hun har gjort det ved nek tjekk fraflyting og utbygging i fargen. Og hun har gjort det røtter har vært framme at omskipa usomståndningen til lån, som få lesende opp til 4.000 kroner årlige til skolagjalt ur fargen. Kanningene gjør og jøsten av en kanning av Norratlandsbøtjen fra 2008. Her iver 1000 føringar i Danmark var spurter om tar tilknyttet til farger. I stotten kan sies hesa kanningene at 101 først lesande var spurt jøkken teltepost og 121 sverav. Av dem som leser utenfor Norrland, leser de fleste i Bretlandet, Nordamerika og Polandet. Samanbordet vi lesande i Danmark kan man si om de lesande utenfor Norrland at de i større mån først og fremst i her de for å lese, at de i yngre, at de har lyse stittre, at de i støk og at de ikke bøtnhava. Generelt kan man helst sia at føringar leida seg tryggleika i Danmark og personligt frelse og avbjøvingar utanfor Danmark. Heva skal i hoa at fra 2008 til 2013 det lesande vore nekk flere i tale. Hesen vøkster hever utan iva averskan av nøkri av sfæren. Og det er sin nærja spurningen, så spurte vi med land om hvordan ofte til lesande vore saman vi vimfølge som ikke i landet her til lesa. At de lesande i Danmark så det 32% i omgantøy etla sjøltan vera saman vi vimfølge ur landet. Av føringen som leser utanfor Norrland var heller 42% som daglige etla hverja vike var saman vi følge ur London. Hetta bender av at føringar som leser utanfor Norrland har vært nekk større i altsjåa netverk enn til lesande i Danmark. Og har vært eisen hitje at hver det spurte helst vilja bygge i framtøyene. De som utanfor Norrland atler nekk minne mån enn lesande i Danmark er bygge i sinne lestrarlande, og er lodfastlega store pars av dem veit ikkje hver det er bygge i framtøyene. Ein av 6% sier seg omgant i hugsom av flytta heimat til førjar, og mån til 16% av dem lesande i Danmark. Det visste seg eisen at de lesande utanfor Norrland har en positivare hugbor mot vis førjun enn de lesande i Danmark. De halte i minne mån at sosiale skipannar i førjun er vanaligar, at førka samfleie er for konservativt, at vekkri i førjun er vanaligt, eller at det er trubelt å finne sted å byggva. Himmelen halda det i større mån av flåsambandet til førja er vanaligt. Det er eisen målagene svære på hvor det valgte ikke å lese i Danmark. Her var nøkker av sværen det var for å røyne noe annet, det var ikke årsak av de faglige støyene, og til det hele det var området å få samband ut rujfellesskapen. Så ikke spurninga visli hitje at snigva seg tar hugsan usom stolskipanna. Ein greie meirud heldur det vera et vana husgått at omleggja usom til lån. Vel iver helten hugsar ofta at førja rinda parsta der utbygging. Det er jo rettelig avhåverst. Det sørste urslit er eisning avhåverst. Nastan 2 tredjedel skjødde seg ikke for å lese utenfor Norrland om det ikke finke usom. Nyrstående kanningene avduga med andre at de som fer ut Norrland å lese, her var et altsjåa netverk, her var minnemon valgt førja fra, her var positive hugsan om førska samfunnet, og at håvast de flytta longre, så flytta de ikke longur. Det var lese alle kanningene vil flytta ikke longre enn hine, og heimasynet til januarfløsjene av Folketinget, jaf.fo. Her er en rikva av øren ursliton, med anna hvordan avhva de lesande er i føreskom politikk.